Ja, Mama. Skal du ikke spille denne banen litt nå først? Nei, du kan være sant! Måte pizzer og alt det blir opp i vårt og høyre! Kjøper her! Mama! Er det fel? Vi har en online kampanje! Jeg kan ikke bare trøste av pause! Jo, du kan bare! Du er jo ikke arbeidet enn det er i løven nå! Så du spiller skal til bilig og flake, så vil du arbeide omgangene! Så down det! Beit det! Låt meg slå fast at her i Wunderpizza kommer kunden i haset. Jeg skiljer av mammetøyene at det er første fyrt du vil ha arbeidsmarknaden. Ja, altså, jeg bruker ikke nok snakket tøy som kan ha vinner. Ja, jeg lager ut det. Fra nå er snur alt seg om pizza. Wunderpizza. Skiljer du, eller skal du ha mammetøyene vi og hjelpe deg? Nei, jeg klarer meg. Godt. Her er Kepringjatter og bonen. Wunderpizza vil gjerne ha til at Starfashion er rødt Wunder-materiale. Så, Hege, her er det noen trød som du kan pynte skuldrene til for. Fyrsta Wunderpizzaen skal bli største kundene til oss. Foreldren John er steinrød, så ser vi virkelig at du gjør noe ordentlig Wunder-tjeneste. Hei, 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 hei! Wunderpizza, jeg heter Gokkvold, og jeg kommer fra Marten. Ja, gjør meg bare pizza enn å beina vei. Så hvor genker du åtta en tasko? Det er meg, jeg skal ete en kalta pizza. Det er gøy mer unga tasko. Fino bare. Hva heitast er det her med vår? Sier det her utlever en pepperoni pizza? Ja, jeg kan... Nei, jeg ber om en pepperoni pizza. Ja, vil du ha jeg skal äta mina pizza som er fruktsalat? Nei, det skal jeg ikke. Du kan om du vil, her. Ja, bedre. Hva skal du gjøre, ha? Pizza med hår, store pizza med hår. Tuin. Dårne. Feite. Kvöld. Og hver pengene for pizzaen, da? Du synes jeg er nærke rett til en stor, feite søk! Martin! What the fucking... Ha ha ha!